Da sier vi vel, ønsker vi velkommen til dette møtet til dere som sitter her i salen og til dere som følger med på Facebook. Dette et møte i regi av Reform, ressurssenter for menn, som et av landets fire likestillingssentre med et hovedfokus på gutter og menns likestillingsutfordringer. Og det passer jo ganske fint fordi vi skal snakke om det nye mannsutvalget. Og mannsutvalget det blir nedsatt av regjeringen Støre, som i sin Hurdalsplattform bestemte seg for å lage et eget utvalg som skulle se på menns utfordringer i Norge. Og det vi jo selvfølgelig spent på. Vi har ikke sett hvordan utvalget sammensatt, og mandatet heller ikke kjent enda. Så sånn sett så vi litt før programmet til regjeringen. Og i tillegg til det som har skjedd av innspill i andre sammenhenger, så skal vi også her i dag diskutere hva bør det utvalget jobbe med. Titlen på møtet «Hva kan vi forvente av det nye mannsutvalget?». Og til å gjøre det så har vi fått med oss en haug med masse flotte folk som på forskjellige utgangspunkt skal snakke om dette viktige temaet, synes vi. Møtet er satt opp til vare til 10, men jeg vet at noen kanskje må gå før, så vi forsøker å avslutte til 9:45. Det betyr at det blir ganske sånn stramme kjøringer fra møteleder her, hvis han holder seg våken og edru. Det skal jeg forsøke. Og det betyr at vi starter med en gang. Og det jeg gjør, at jeg begynner å snakke med deg, Thomas. Velkommen til deg. Thomas Walle, som kjønnsforsker. Men det som grunnen til at du her i dag, at du i sin tid satt i det som het likestillingsutvalget. Kan du si hva det var? Likestillingsutvalget, det ble jo da satt ned av Stoltenberg-regjeringen for å se på likestillinger i et livsløsperspektiv, med særlig fokus da på kjønn, klasse og etnisitet. Leverte to utredninger, en i 2011 og en i 2012, så det altså et 10-årsjubileum nå for den store likestillingsrapporten, NOU-en Politikk for likestilling. Ja. Og det var to stykker, en som så på struktur. En som så på likestillingsstrukturen, som kom i 2011. Ja. Struktur for likestilling het den da, interessant nok. Og så var det den andre som da kom og skulle se på et framtidsperspektiv. Hvordan skal likestillingspolitikken utformes i framtiden? Ja. Og det var da Politikk for likestilling. Og der var det også fokus på menn. Det var det, absolutt. Og du var jo en av eksponentene, kan vi kanskje si, for akkurat det synet. Ja. Du kan si at likestillingsutvalget tok jo i utgangspunktet et generelt perspektiv på kjønn og likestilling. Den var ikke spesifikt rettet mot kvinners likestillingsutfordringer, men det er klart at med utgangspunkt i de indikatorene og det kunnskapsgrunnlaget man hadde, så ble det likevel kan sies å være en skjevhet. Men når du leser en oppsummering, så kan man tolke det på ulike måter, men når du ser på en oppsummering fra utvalget, så er det utelukkende menn som nevnt spesifikt, liksom. Ikke kvinner? Nei. Ikke sant? Og det kan si, er det fordi man satser spesifikt på menn? Det var i forhold til fedrekvoten. Mm. Selvstendig opptjeningsrett og tredeling. Så det var på en måte to som var spesifikt nevnt. Mm. Det kan jo også bety at når man snakker om likestilling generelt, så tenker man automatisk på kvinner. Og så var det særlig på fedrekvoten man tenket at det var der menn har særlige likestillingsutfordringer. Så det kan tolkes på ulike måter, selv om også det som kom inn med etnisitet og klasse hadde en tydelig, kan du si, perspektiv på at også menn har ulike posisjoner, avhengig av de faktorene. Da. Mm. Men Thomas, vi har ikke så mye tid, men hvis du skal si, hva var det dere gjorde i det utvalget som var bra, og hvor var manglene? Altså, er det fulgt opp, for eksempel, det som ble gjort den gangen? Eller? Det jeg tror veldig bra med likestillingsutvalget, og som står seg, det var at vi jobbet ganske mye med å lage en slags sånn generell forståelse av hva mener vi med likestilling. En måte å snakke om likestilling som var åpen nok til at den ikke var veldig politisk ladet. Vi snakket om at likestilling handlet om samfunnsdeltakelse på like vilkår. Mm. Og det å lage et slags sånn grunnpremiss for likestilling som var uavhengig av ideologiske skifter, uavhengig av ideologiske politiske styringer, tror jeg var veldig viktig, fordi at det gjør at også tiltakene som ble utviklet med bakgrunn i det perspektivet har en slags form for langsiktighet over seg. For eksempel? Tenker du på tiltakene? Ja, tenker på tiltakene. Altså, det er jo noe med å, for det første, nå synes jeg det dumt å hoppe rett i tiltakene, men det handler jo noe om hvordan kan man da si at man har samfunnsdeltakelse på like vilkår. Ja. Ikke sant? Og da kan man på den ene siden si, ja, det handler jo om mulighetslikhet, ikke sant? Finne ut hvordan er de formelle strukturene,
Og så må man se på hva status, hva på en måte resultatlikheten, og så må man se, det grunner til at det eventuelt ikke har den ventede konsekvensen av mulighetslikheten, og så basere sig på tiltak basert på om de resultatene da, ikke når opp til det. Og det utvalget gjorde var jo da finne noen sånne hovedinnsatsområder, hvor man mente at resultatutlikheten var av en grad, eller hadde noen forklaringsbakgrunner som nødvendiggjorde innsats. Ikke sant? Det ene handlet om folkestyre, det andre handlet om valgfrihet, det handlet om fordeling og sårbarhet. Og hvis jeg skal ta noe som kanskje fort kan bli kontroversielt i dette fora, så vil jeg jo si at det kapittelet om sårbarhet var ekstremt treffsikkert, fordi det kom 4 år før MeToo, ikke sant? Men tok tak i veldig mange av de tematikkene som som ble liksom løftet opp på den politiske debatten og samfunnsdebatten generelt i ettertid. Veldig treffsikkert på det. Når det gjelder valgfrihet, så tenker jeg at der det veldig mye som absolutt kunne vært utviklet mer, særlig med tanke på menns mulighet til å velge fritt, ikke sant? Det har vært veldig mye fokus på hvordan man skal sørge for at kvinner kan velge utradisjonelt, men det å jobbe for at også menn kan velge utradisjonelt, og det handler ikke bare om å velge utradisjonelt, men det handler om å velge utradisjonelt på måter som møter en form for anerkjennelse, ikke sant? Det skal være kostnadsfritt å ta de selvstendige valgene, og se eventuelt hva som kan være årsaker til at man også, når det valgfrihet, mulighetslikhet, likevel tar valg som kanskje ikke nødvendigvis hensiktsmessig for deg i et livsløst perspektiv. Da. Og det handler jo både om menn og kvinner. Ja. Ikke sant? Og dette var 10 år siden. Det er mye snakk om deltid, ikke sant? Ja. Kvinners deltid. Ja. Man kan jo også snakke om hva menns kostnader ved en heltidskultur, ja, eller en overtidskultur, for eksempel. Veldig fint. Siden dette et møte hvor vi ikke kan gå i dybden, dessverre, det vi skulle gjerne ha snakket lenge med deg, Thomas, så det dette vi må si om dette utvalgets arbeid så langt. Men hvis du skal si en ting om et nytt mannsutvalg, Thomas, hva tenker du at de bør lære av det som skjedde i likestillingsutvalget, som også heter Skjeie-utvalget, for de som husker det? Hva skal man skal lære av Skjeie-utvalget? Ja, altså, ja. Hvor viktig vil Skjeie-utvalget være for et nytt mannsutvalg, det som kom fram og dere fikk til der? Jeg tror at det å ha god kunnskap i bånd er kjempeviktig. Det å jobbe fram gode indikatorer som kan si noe om hva menns reelle likestillingsutfordringer. Jeg tror at dagens statistikk og dagens indikator ikke nødvendigvis fanger opp menns utfordringer, for eksempel på helsefeltet. Vi snakket om frafall i skolen, en del andre ting. Selvmord et kjempeviktig område som har mange sånne ulike aspekter ved seg, ikke sant? En ting menns høyere hyppighet når det gjelder selvmord, men hva bakgrunnen for at menn velger å bruke selvmord som en utvei, på en måte? Så her det en samvirkning der som veldig, jeg tror vi trenger mye mer kunnskap, og som kjempeviktig. Thomas, tusen takk skal du ha. Jeg synes det var en fin oppsummering og en ganske dyster grunntone, egentlig. Det vi skal gjøre nå veldig spennende. Thomas, gidder du ta med deg det bordet? Ta med meg bordet? Ja, bare ta det vekk. For nå skal vi nemlig vise en film. For vi har nemlig to veldig flinke folk i Reform som heter Ina og Mali. De har vært i Oslos gater i forrige uke, lagde en såkalt enkät, altså en fem på gata, hvor de spurte folk, hva kan vi forvente oss av det nye mannsutvalget? Eller hva bør det nye mannsutvalget gjøre? Og svarene på det ganske interessante. Jeg tror vi skal ta ned lys i salen her, og så kjører vi filmen. Ja. Altså, jeg tenker jo litt med det at menn gjerne har de mest... Det man har sett på som de mest krevende yrkene, da, eller de mest... Den yrkene hvor man tar flest sånn, risker og sånn. Jeg vet ikke. Menns levealder, kanskje? Jeg tenker at det kan være noen utfordringer når det gjelder hvilke fordeler kvinner har på byen, for eksempel. Jeg vet at det ikke det verste i Norge, men gratis inngang og sånn brukes jo ofte for å få flere kvinner inn. Og det jo i strid med likestilling, da, ved at det ikke ofte at menn blir spandert på og slike ting. Så det ett punkt. I think the way that we're raising men is very important, and maybe the way that we're teaching men, young boys, how are we teaching young boys to give consent and also receive consent from women? Det hadde vært fint å leve like lenge som de andre.
Ja, altså likestilling i ordets ekte og opprinnelige betydning. Jeg synes det virker jo litt rart at det skal være et mannsutvalg og et kvinneutvalg som skal drive og argumentere og liksom slåss mot hverandre på en måte. Så hvorfor ikke se på et likestillingsutvalg? Jeg tenker, hvis det heter mannsutvalg, så burde det handle mye om gutters psykisk helse da, egentlig. Jeg vet ikke. Jeg på min videregående skole, ingen snakker jo om hvordan de egentlig har det da, på en måte, for alle gutta. Og det burde jo kanskje bli noe som burde bli sett på da. Men det å kanskje prøve å oppfordre litt flere kvinner til at det skal bli litt likt. Fordi det er vel også fordi vi alltid har vært vant til at det er menn som tar de store utfordringene, og så enten lykkes de eller ikke, men da er det jo veldig mange som ender opp med å lykkes, og derfor er det veldig mange menn som er mer mektige da, enn kvinner kanskje. Vi må slåss for likestilling. Nei, men jeg vet ikke helt hvor ille det er egentlig. Altså, det er jo enkelte ting som kommer frem i media, hvor kvinner da tydeligvis får lavere lønn enn menn i den samme jobben. Det er jo bare tull, selvfølgelig. I think it all starts with young children and how are they, maybe the educational programs, how are they working to really raise boys to empower women, because unfortunately we're in a male society where their voice overpowers women. So how are we raising young boys in the education to really protect women and raise them to be equals? I think that's important. Jeg tror kanskje med likestilling så er det er litt vanskelig å formulere det, men det er liksom litt det med at jeg tror kanskje man også må se litt frem på de yrkene der hvor det er veldig få gutter, læreryrker og alt det der, liksom se litt frem på det der med hvordan man skal få flere folk inn der da, kanskje. Ja, skal jeg si på den måten. Altså, jeg enig. Det jo veldig sånn mannsdominerte jobber, og kvinnsdominerte, men som Agnes sa, så er det veldig sånn ofte yrker som kanskje krever ganske sånn, eller kan være litt mer sånn krevende kanskje da, eller jeg vet ikke. Utover det så har jeg ikke så mye mer å komme med altså. Det er sikkert mye mer å ta tak i, men det er det som kommer intuitivt i hvert fall. Ja. Men ellers er vi ikke ganske godt likestilt i da? Vi åpner dørene for andre selv, og i det hele tatt betaler restaurantregningene hver for oss også mange ganger, faktisk, har jeg lagt merke til. Så jeg synes, for min del, så fungerer det bra. Nå vil jeg gjerne ha opp to av de nye paneldeltakerne her. Det er Basel Anis Hatom, og så er det Arne Børke. Kan dere være så snill og sette dere i sofaen her, så skal dere få hver deres mikrofon. Velkommen skal dere være. Ja, denne filmen fra gata i Oslo med folk. Det første som slår oss er kanskje at mange snakker om at det er kvinner som har likestillingsutfordringer, selv om du blir spurt om hvem det er, hva man skal gjøre med menn. Er det ikke det som er litt slående? Og i tillegg så er det jo noen som sier at er vi ikke egentlig ganske likestilte da? Så jeg har lyst til å begynne med Arne Børke, som er leder i Mannsforum, som vel er den eneste organisasjonen av en viss størrelse i Norge med medlemskap fra menn for å se og jobbe for menns likestillingsutfordringer. Hva tenker du? Hva er det? Er det grunn til å si at er vi ikke egentlig ganske likestilte da? Har ikke menn og kvinner det ganske bra? Menn og kvinner har det ganske bra, men akkurat som kvinner blir utsatt for diskriminering og forskjellsbehandling i dag, så gjør også menn det. Og kanskje hvis vi ser på hvor mye både menn og kvinner blir utsatt for diskriminering og forskjellsbehandling, og der det er ulikheter, så kan det godt hende at det ikke er at balansen er der da, men det betyr ikke at vi skal slutte å fokusere på de utfordringene som er for begge kjønn. Men hva tror du grunnen er til at det er så mange på gata som synes det er vanskelig å finne på eksempler hvor det er jo ikke det at ikke menn må betale, eller menn må betale på utestedet, og kvinner må betale, det er jo i og for seg urettferdig, vi må jo være enige om det, men det er jo ikke en stor ting. Jeg kunne godt snakket litt om det, men det er finnes viktigere ting. Ja. Men hvorfor blir ikke det nevnt når vi spør folk om det? Hvorfor er det så vanskelig å tenke menn og likestilling?
Ja, det, hvorfor det så vanskelig, det veldig godt spørsmål. Men vi har jo opplevd det. Vi har jo, når jeg begynte å engasjere meg i dette, så var det etter en barnefordelingssak. Og ble jo da, jeg er en av de moderne mennene som har vært 6 måneder hjemme og hatt mye ansvar for barn. Du tok permen, du, rett og slett. Jeg tok permen, ja. Men det betydde ingenting når man gikk fra hverandre. Og så fant jeg at dette her, det er ikke greit. Og så fant jeg at ja, dette er det faktisk mange, mange tusen menn som opplever. Og opplever at de føler seg grovt forskjellsbehandlet. Etter et samlivsbrudd. Ja. Mm, og så sier jeg, ja, hvor er fokuset? Ingen bryr seg. Mm. Det fantes ikke fokus i det helt tatt. Og det gjelder jo, det ser vi egentlig veldig, veldig ofte, og at det der menn har utfordringer, og hvis vi prøver å løfte det fram, så kommer det veldig fort noen på banen som da beskylder oss for å være sutrette, eller stakkarslige, ikke sant? Og bygger egentlig opp under da disse forestillingene om at menn skal være sterke og ikke gi uttrykk for dette med at man ikke har det bra og slik ting. Mm, du tenker på det å ikke ha kontakt med barna sine etter samlivsbrudd, for eksempel. Ja, ikke sant? Så at når menn viser misnøye eller sårbarhet og slike ting, så blir det faktisk veldig fort da, brukt hersketeknikker mot dem, og da spesielt fra beklager om å si det, men kvinnelige feminister som jobber for likestilling. Nei, men du må si akkurat hva du vil. Ja, det synes jeg er veldig interessant. Altså, man bygger opp under egentlig de kjønnsforskjellene vi har når menn prøver å løfte utfordringene for menn. Ja, men nå går vi, takk for det. Da har jeg hørt at likestilling etter samlivsbrudd for eksempel er en viktig sak for Mannsforum. Det er det. Basel, du er styreleder for Skeiv Verden. Og Arne sa han hadde et par stikkord her som kan være noe ta til deg også, nemlig dette med å vise seg som sårbar. Og det å være skeiv og mann, og kanskje i tillegg å ha en minoritetsbakgrunn, gjør jo ofte at du er nettopp ganske sårbar. Hva tenker du at et mannsutvalg, som vi tenker på menn da, som en helhet, men også mange menn er jo skeive, hva tenker du et mannsutvalg bør gjøre for å møte den sårbarheten? Og som vi vet er enda mer utsatt, egentlig mange føler seg mye mer utsatt etter det som nå skjedde på London Pub i juni, for eksempel. Ja, jeg tenker jo at et nytt mannsutvalg bør jobbe interseksjonelt. Kan ikke du si hva det betyr, interseksjonelt? Ja, det skal jeg. Ja. Det betyr at man skal jobbe ikke kun for en gruppe i samfunnet, altså typisk majoritetssamfunnet, at man må se på helheten av mangfoldet av menn, man må se på ting som går på rase, altså ofte i samlivsbrudd så ser man også ofte at menn med en annen etnisk bakgrunn har ofte en tendens til å bli mer profilert, eller mer at politiet har en mer bias i møte med menn med minoritetsbakgrunn, spesielt da svarte og brune menn blir ofte stemplet som det ene eller det andre. Jeg tenker i møte med tjenesteapparatet, for eksempel. For eksempel, og så transmenn blir ikke inkludert i debatten om menn, så det er også et perspektiv som må inn under mannsutvalget, og man må også ta for seg og se på grunnene til hvorfor skjeve og skjeve minoriteter da spesielt topper statistikken på psykisk uhelse og i verste fall selvmord. Det tenker jeg er jo ekstremt viktig at komme med i et mannsutvalg, for vi ser jo også at i kvinnebevegelsen så jobber vi nå aktivt med å prøve å bli inkludert. Og jeg tenker da, hvis man skal begynne å bygge opp et mannsutvalg og et utvalg som skal jobbe for se på utfordringene som menn har, så må man begynne på riktig sted og begynne interseksjonelt, slik at det arbeidet ikke må komme
etterpå, og at det skal bli en ekstra kamp for oss å ta da. For det definitivt altså de tingene som med på de kryssningene som gjør ja. Som gjør livet vanskeligere på mange måter. I dag det ganske vanskelig å komme inn i den diskusjonen, ikke sant? Det det du egentlig sier her, å få inn disse perspektivene som ikke bare dreier seg om kvinne og mann, men også få inn minoritetsperspektiver for øvrig. Ja, det det, fordi at våre stemmer blir ofte ikke hørt. Vi en minoritet, og som etnisk minoritet, og med folk med kort botid har ikke de samme ressursene til å engasjere seg i politisk. Vi har ikke de samme ressursene til å ta til orde for å bli inkludert med våre perspektiver og våre stemmer. Så jeg tenker det veldig viktig at det noe som, hvis det noe som skal komme fra statlig hold, at det må da inkludere alle som bor i staten vår, da. Yep. Vi har dessverre ikke så mye tid. Jeg har lyst til å utfordre dere på en eller fire setninger maks på hva det viktigste mannsutvalget bør gjøre når det setter i gang å jobbe i høst. Arne først. Ja, da vil jeg ta det litt mot det som sidemannen min her sa, og det at Arbeiderpartiet gikk til valg på at det nå det vanlig folks tur, og jeg tror det veldig viktig at mannsutvalget, det må ha et hovedfokus, hovedtyngden må ligge på vanlige menn. Det inkluderer alle retninger, men problemer som favner alle menn. Og hvis fokuset på minoritetene, om det da er utenlands bakgrunn eller legning og slik ting, hvis det blir det dominerende, så vil kan du si, vanlige menn da føler at da vil utvalget kan du si, miste mye av sin kraft for vanlige menn. Så jeg tror det viktig at hovedtyngden på de utfordringer man ser på favner alle menn, uavhengig om du skeiv, trans, Men det ikke ofte sånn, jeg avbryter deg litt, Arne, ja. Der, for det ikke sånn at hvis man ikke også peker eksplisitt på de mest utsatte, blir de ikke ofte glemt nettopp fordi de minoriteter, tror du? Jo, men som jeg sier, at man kan godt peke på de, men jeg føler at jeg har sett at veldig fort så blir det dominerende. I debatten ja. og i arbeidet. Og hvis mannsutvalget kommer ut med noe hvor fokuset blir dominert av fokus på minoritetene, så tror jeg de vil miste mye av sin kraft. Ok. Da, Basel, du får lov til å si hva du tenker. Ja, jeg jo ikke så bekymret for at minoritetene skal dominere noe debatt. Vi jobber ekstremt hardt for å kunne få en liten stemme med i debattene og komme til ordet. Og det at noen av oss tør å stikke hodet frem og si at hei, dere må huske oss, tror jeg ikke kommer til å være en stor utfordring for noen andre menn. Og jeg tenker det ekstremt viktig at minoriteter nevnes spesifikt i mandatet til mannsutvalget. For hvis ikke, så kommer vi til å bli glemt, og det kan du gjerne, det kan jeg gjerne ta, ja. Det kan du ta gift på, det noen yes. som sier? Jeg håper ikke vi gjør det. Men takk skal dere ha begge to. Det helt ordentlig å markere at det noen uenigheter, og det det som et utvalgs utgangspunkt. Man skal forsøke å løse uenigheter. Jeg vil nevne at vi har liggende her en brosjyr som Reform har laget om transmenn, siden Basel var inne på dette, hvordan transmenns situasjon i Norge kan være. Fint å lese den. Tusen takk for at dere kom, og så gir vi dere en applaus. Og så gir vi ordet til neste par i sofaen. Det to som driver med forskning på litt forskjellige måter. Det Martin Flatø, som kom fra Folkehelseinstituttet, og så det Linda Marie Rustad fra Kilden Kjønnsforskning. .no slenger jeg på der. Velkommen til dere. Takk. Ja, dere altså, hva skal vi si, representerer har fakta, kan vi si det? Når det gjelder kjønnsforskning og når det gjelder menns situasjon også, og likestilling i Norge.
Kanskje først og fremst deg, Arne, som jobber med forskning Martin. I det daglige. Ja. Martin, unnskyld. Det litt for mange navn å håndtere her, men fint at du korrigerer meg. Det trenger jeg. Martin, du deltok også på innspillsmøtet til det nye mannsutvalget som var 31. mai i år og hadde et ganske omfattende innspill på vegne av Folkehelseinstituttet som jo jobber mye med mange forskjellige temaer når det gjelder menn og gutters situasjon i Norge. Hva skal vi si? Hva tenker du som en representant for dette miljøet de viktigste manglene i forskningen når det gjelder hva gutter og menn og deres problemer i Norge nå er? Ja. Det var et stort spørsmål. Ja, det var et veldig stort spørsmål. Ja. Forsøk å håndtere det. Vi samlet 20 forskere for å prøve å svare på det, og gikk gjennom forskjellige livsfaser og sektorer og områder. Og det som slo meg at et fokus på menn som opplever utenforskap og på de store, ofte økende forskjellene i levekår og helse mellom menn nok det viktigste som et nytt utvalg bør ta tak i. Altså ikke mellom kvinner og menn, men mellom menn. Nei, men mellom mennene. Kan du si litt mer om det? Ja, for forventet levealder for eksempel, da det jo 3,5 års forskjell i forventet levealder mellom 3,1 tror jeg nå. Ja, ikke sant? Den går nedover og vil jo etter hvert kanskje forsvinne. Men forskjellene mellom menn i forventet levealder slående. Så blant de 1% fattigste mennene, så forventet levealder ved 40 år 14 år kortere enn blant de 1% rikeste. Mens forskjellen mellom kvinner på 8 år. Og dette... Dette er jo tall som... Altså når du sier dette, det jo så grove tall. Altså du sier 14 års levealdersforskjell mellom de rikeste mennene og de fattigste mennene. Ja. Og 8 år mellom de fattigste kvinnene og de rikeste kvinnene. Ja. Det stor forskjell. Ja, og mye av dette er unngåelig. Det er mye livsstilssykdommer som dominerer. Det er hjert- og karsykdom, kreft, kols og diabetes. Og blant de yngre mennene så er det jo selvmord, overdoser og ulykker. Så mye av dette er unngåelig. Og jeg tenker et utvalg må se på disse utfordringene, men også årsakene til det. Altså, hvorfor opplever mange menn utenforskap på flere arenaer, altså både i utdanning, arbeidsliv og familieliv? For jeg tror der er noe av forklaringen på dette. Altså på familieliv for eksempel, så er det jo 26% av menn som forblir barnløse ved 45 års alder, mot 14% blant kvinner. Og igjen så ser vi enorme forskjeller mellom menn. Altså blant de 5% fattigste mennene, så er det 72% barnløshet blant de norskfødte. 72? Ja, mens da Jens Stoltenberg leverte sitt mannspanel i 1990, så fikk jo halvparten av disse mennene barn. Ja. Så jeg tenker at et nytt utvalg må litt reflektere det. Man må se på de enslige barnløse mennene som faller utenfor, og et større fokus på det enn det de tidligere mannspanelene har hatt. Nemlig. Bare en liten ting til deg først, før vi går til Linda Maria her. Fordi du snakker om likestilling, men du er jo helseforsker. Hvor viktig er helse i en likestillingssammenheng, tenker du? Ja, jeg er jo demograf, så jeg har på en måte blikk for både helse og levekår generelt. Men det er klart, helse er viktig. Altså, det ene ting er jo helse som et utfall, som et symptom på dårlige levekår. Og det er jo klart det er viktig for den enkelte også. Og vi ser jo allerede i barndommen, så har jo gutter større tilbøyelighet for psykiske lidelser enn jenter. Og det er jo spesielt gutter i lavinntektsfamilier. Og mye av det handler om ADHD. Så allerede, ikke sant, allerede i barndommen og ungdomstida så opplever mange gutter utforskap. De har lavere karakterer enn jenter. Større andel for spesialundervisning. Og tidlig skolestart, 6 års skolestart, var kanskje ikke det mest gunstige for gutter heller når det gjelder frafall? Ja. Noen?
Ja, blant annet din leder Camilla Stoltenberg har jo ment dette. Ja, ikke sant? Skolestart er en sånn faktor. I det hele tatt bør vi se på om skolesystemet kan være mer fleksibelt til at man kan ta det i litt ulik takt. Kanskje ikke alle må starte samtidig. Kanskje ikke alle må gå rett fra ungdomsskolen til videregående. Og kanskje noen bør få bruke lengre tid på å fullføre videregående. Takk til deg så langt, Martin. Linda, du jobber Linda Marie. Velge. Vi kan velge, det så fint. Det lyd på Linda Marie? Ja, det det. Linda, du jobber jo med forskningsformidling og har gjort dette i mange år, så du har stor oversikt over feltet, hva som finnes av forskning og har popularisert det i mange år, sånn at folk kan lese om dette. Hvordan vil du si at kjønnsforskningen når det gjelder det å se på gutter og menns likestillingsutfordringer i Norge står i dag? Jeg tenker jo at hvis det et sted du skal se etter forskning på menn og maskuliniteter, så må du gå til kjønnsforskning. Og det har jo vært liksom en utfordring, synes jeg, at man har vært veldig kritisk til kjønnsforskningen, fordi at den bare snakker om kvinner. Det stemmer ikke. Det var Senter for tverrfaglig kjønnsforskning som startet undervisning i menn og maskuliniteter for mange år siden. Vi har jo formidler da denne forskningen, og vi ser jo at det forskes på menn i et ganske bredt spekter. Helseforskning jo en ting. Psykisk helse, det forskes på, altså helse, det også forskning på menn og helse. Og ikke minst innenfor utdanning, skole. Men det som vi ser jo kanskje at forskningen ganske fragmentert. Det litt her og litt der. Det litt enkeltforskere som holder på. Og så det at forskere ikke alltid enige med hverandre. Og det tror jeg kan være ganske forvirrende for folk. Og da blir det litt sånn at du velger den forskningen som du enig i. I stedet så tenker jeg at dette mannsutvalget, de bør jo da kanskje prøve å systematisere den forskningen som finnes på ulike typer problemstillinger. Og se da, hva det forskerne enige i, og hva de uenige i. Det var jo en kjempedebatt etter Stoltenberg-utvalget, for eksempel, ja, hvor andre forskere innenfor andre vitenskapsgrener, som pedagogikk, psykologi og også innenfor sosiologi, som var uenige en del med Stoltenberg. Og det ikke så rart, for hun brukte andre metoder enn det de enn det de gjorde. For eksempel det med for tidlig skolestart for gutter. Ja, og det jo ikke da sånn at det liksom de kvinnelige forskerne som uenige med de mannlige forskerne. Det jo også mannlige forskere som uenige med Camilla Stoltenberg. Så jeg ønsker meg veldig at mannsutvalget skal være kunnskapsbaserte. Ja. At de, så jeg har liksom et sånt håp om at kan vi ikke nå snakke om menn og bredden mellom menn? Jeg helt enig med deg, og det synes jeg egentlig flere her har sagt. I stedet for hele tiden å si til forskjell fra kvinner. Fordi at det blir liksom, hvis det 17% menn, og så det 14% kvinner, da har menn det mye verre enn kvinner, men det kanskje dumt at det 14% også. Så den der hele konkurransen, hvem som har det verst, for eksempel, synes vet du hva, det lite konstruktivt, og jeg tror gutta taper på det. Ja, men på noen områder, for eksempel fikk vi nå akkurat tallene for samordnet opptak, så går jo ting veldig feil vei. Du nevnte også selvmord, eller noen nevnte selvmord der. Tallene på det viser jo en enda styggere utvikling når det gjelder menns selvmord, eller menns mindre deltakelse, høyere utdanning enn tidligere. Jo, men da har jeg et spørsmål. Det sånn at hvis man begynner i den på en måte litt sånn retoriske sånn polemikken, da, det sånn at det flere gutter enn jenter som forsøker å ta selvmord, eller det bare at flere gutter enn jenter dessverre lykkes da? Martin, hva sier du til det? Ja, det jo blant annet at flere lykkes. Ja. Vi har ikke god statistikk på selvmordsforsøk. Så, det, ikke sant? Så da, jeg tenker at det så viktig at vi presise for å unngå at ikke sette kjønnen opp mot hverandre. Ja, ikke gjør det, for at det tror jeg, la oss, at det så mange utfordringer å ta tak i, så jeg har ikke så mye sånn, når jeg tenker på, jeg har tenkt om forventninger til mannsutvalget, så har kanskje ikke jeg så veldig mye sånn på tematikker, men litt sånn hvordan de skal jobbe. Jeg håper de kan være nysgjerrige og spørrende og forskningsbasert, heller enn å si og gå inn i en sånn polarisering, for det har ingen godt da, på et vis. Nei.
Men dere har sikkert også spilt inn til mandatet til utvalget, tenker jeg, så... Nei, det har vi ikke. Har dere gjort det? Nei, nei det var jo dumt. Jeg er så innmari glad for at jeg men er her nå. Men nå får vi høre, håpe at Anette Trettebergstuen hører på dette akkurat nå. Så kan hun ta med seg det du sier der. Til det du sier om akkurat dette med selvmord og selvmordsforsøk, det synes jeg er interessant. Fordi det går an å se akkurat det på en litt annen måte også. For hvis det er mange kvinner som gjør et selvmordsforsøk, men ikke lykkes med det, så kan det også være et uttrykk for at de ber om hjelp. Kan de ikke det? Mens menn som tar livet sitt jo faktisk lykkes med det, kanskje ikke ber om hjelp. Det jo, og det er jo også litt det vi ser når det gjelder helse, at menn ikke bruker helsevesenet. Ja. Men det er jo dette vi må, ikke sant? I stedet for å tro, så må vi vite. Ja. Så dette må vi jo på en måte undersøke. Og jeg tenkte litt sånn som Thomas innledningsvis, mannsutvalget, første møte, da har dere lest begge disse to NOU-ene. For det er helt sånn, jeg tenker det er litt sånn, jeg har lest det på nytt nå, Kilden skal ha konferanse om Skjeutvalget 4. november, fikk ja. Jeg sagt det også. Kom dit. Det er kjempe, det er to veldig gode NOU-er, og de står seg helt sånn grunnleggende for forståelsen av likestilling. Jeg synes det var en kjempejobb de gjorde. Veldig bra. Martin, et siste ord fra deg. Ja, jeg er helt enig i at her må det jobbes kunnskapsbasert, både i å søke etter årsaker til menns likestillingsutfordringer, og se på mangfoldet av menn i det, kartlegge likestillingsutfordringene gjennom livsløpet, og også på tiltakssiden så må man være kunnskapsbaserte og gjerne følge tiltakene med penger. Med forskning. Ja. Penger. Ikke sant. Takk til dere. Applaus. Takk. Vi ligger bittelitt grann bak skjema, men det skal vi ikke la oss skremme av. Silje Hjemdal fra FRP, vær så god, kom på i sofaen. Og det Eirik Rødder fra Rødt også til sofaen. Applaus. Dere kommer sist fordi dere jo er i ulike posisjoner innenfor politikken, og til dels også kan være med på å bestemme hvordan samfunnet skal gå videre etter dette, og kanskje også etter et mannsutvalg. Silje, jeg har lyst til å spørre deg. Ditt parti er jo i opposisjon nå, men vi vet jo at FRP i en del sammenhenger faktisk var ganske tydelig på menns utfordringer. Hva tenker du at et mannsutvalg bør jobbe med? Har du sans for utvalget når det er nedsatt av en regjering som ikke du deltar i? Det var det da. Jeg synes jo at vi ser allerede på debatten litt her i dag, men også ute. Potensialet for hva det kan bli, men også noen varsellamper på hvor feil debatten kan dra av sted. For jeg må si at jeg har også mine bekymringer for at for eksempel problematikk knyttet opp mot samværssabotasje og fedres rettigheter, som jeg har jobbet med lenge, og også har fått med meg Stortinget til å ytre en vilje om at vi skal gjøre noe med, at det på en måte blir kjøvet ut i dette utvalget, at ting kommer til å ta tid. Men også da, med at man nå skal finne et mandat, og en ting er jo diskusjon og innspill om mandatet, men nå har vi en stor diskusjon også, hvem skal få lov å være med, hvem skal være representert, kan det være kvinner, kan det være andre enn menn, kan være andre enn heteromenn omtrent, sant? Altså, jeg er litt grann redd for at en del av debattene, som selvfølgelig jeg skjønner veldig godt at folk har lyst til å ha, men at det kan spore litt av sted, og at folk kan miste interessen. Så er jo jeg optimistisk da, selv som bergenser har tatt med meg været her i dag. Ja, det har du virkelig. At det er muligheter å få til noe positivt ut av dette likevel. Men jeg er litt redd for at dette nå blir en sånn samlesekk, der vi nå i ganske mange år fremover kommer til å høre på nesten alle spørsmål og svar som går på utfordringer hva gjelder menn. Vi må vente til NOU-en er levert. Så blir NOU-en levert. Og så skal den gjennomleses, og departementet skal komme med sitt, og så skal det til Stortinget. Så jeg er fryktelig redd for at her skjer ingenting på mange år. Og det føler jeg er å blåse blå i øynene på en del av de som i hvert fall nå har hatt veldig sterke forventninger til endringer hva gjelder satsing mot gutter og menn, og ikke minst fedres rettigheter. Og for meg så handler fedres rettigheter, det handler også om barns rettigheter. Så jeg kommer til å være
utålmodig, men jeg skal selvfølgelig være så konstruktiv som jeg også kan, om man er i opposisjon eller i posisjon. Og hemmeligheten er faktisk det at i familie- og kulturkomiteen så kan vi av og til være enige på tvers av partigrenser. Også med Rødt, når jeg satt i bystyret. Så jeg tror det er kanskje det viktigste er at man ikke har all for mange tanker med seg i bakhodet og er forlåst på hva det skal bli. Men jeg tror det, Silje, at det du sier, at du er positivt avventende, det riktig å si? Det virker sånn. Du er ikke avvisende. Altså, jeg skal ikke slakte noe som ikke er kommet i gang, men jeg må si at... Det var litt lyst. Jeg er jævla utålmodig, så det er lov å si i Bergen. Jeg vet ikke om det er lov å si i Arendal. Jo da. Nei, ikke i Arendal. Men... jeg har hatt ganske mange skriftlige spørsmål om dette med samværssabotasje og fedres rettigheter. Også når vi satt i regjering, jeg har følt opp etterpå, jeg tok kampen i Stortinget forrige periode, har fortsatt denne gangen. Jeg ser en tendens til at Arbeiderpartiet og Senterpartiet, som var nå i hvert fall litt på ball da, har vært fryktelig stille etter at de selv kom i regjering. Og det er det jeg er litt redd for nå, som vi ser med fastlegekrise, nå er det også utvalg der, sant? Og masse andre ting. Det blir den der skyve, nei, vi må vente på utvalget, vente på utvalget. Og det er jeg alt for utålmodig, med, sammen med veldig mange fedre. Jeg tror du har fått fram poenget ditt, men jeg leser allikevel at du har noen helt klare forventninger til hva du bør jobbe med i dette utvalget, og det er jo positivt. Eirik, du kom fra Rødt. Du er fra Rød Ungdom, så du er en ung person, du er mann. Men du kom fra et parti som er veldig sterkt knyttet til den feministiske bevegelsen og til kvinnebevegelsen. Hva tenker dere om et mannsutvalg? Altså, hvor høy er stemmen? Det går. Det går bra. Ja. Det som er greia er at det er, altså, det er en helhetlig ting. Man må se på det som en helhet. Det er et system rundt det. Altså, det er jo vår vinkling. Vi kommer inn i den vinklingen om patriarkatet, egentlig. Hva er det for noe, tenker du? Det er det mannsdominerte samfunnssystemet vi lever under i dag. Så du kaller det vi har i dag et patriarkat? Det gjør jeg. Og derfor er det jo litt spennende for meg å sitte her. Du mener at du burde vært en kvinne fra ditt parti og representert synet ditt, eller? Ja, altså, det skulle jo vært det. Altså, som i utgangspunktet så skulle det vært seg her. Så det skulle ha vært jeg kvinner som satt i stolen. Men mener du at du ikke kan snakke for menns situasjon fordi du er mann? Nei, altså jeg kan snakke denne saken egentlig usammenhengende, håper jeg, om jeg hadde vært kvinner, om jeg hadde vært mann eller noe annet. Ja. Det er absolutt. Men altså, jeg tror at noe av det som jeg faktisk må fokusere litt på i dette utvalget, hvis den skal komme til noen veldig spesifikke ting med en gang, fordi jeg vet vi har lite tid, er selvmordene. Nemlig. Fordi det er, jeg faktasjekte meg selv, som er veldig lurt å gjøre, 658 personer i Norge tok livet sitt i 2021. Ja. Og 482 av de var menn. 71%. 71%. Det er jo en ganske heftig overvekt. Også ja, så kan en spørre om det er fordi menn lykkes, eller sånn og sånn. Men det er uansett et stort problem, som jo faktisk må ses på. Og det rekner jeg med enige om, uavhengig av partifarge. Men for å være enda mer konkret, og egentlig til dere begge to, hva burde man i så fall gjøre med det? For det man har snakket om selvmord, man til en viss grad, også om selvmord, men i veldig mange år, men lite har skjedd. Hva bør man faktisk gjøre? Silje kanskje først. Nullvisjoner er jo bra. Nå har man det på selvmord, man skal ha det på drukning, men det krever jo også at du må ha noe konkret å følge opp med, og ha noen forventninger. Jeg er helt sikker på det at satsingen på psykisk helse er viktig. Men litt sånn, sikkert upolitisk korrekt da. Jeg tror det handler litt om hvordan vi som samfunn også bryr oss om andre mennesker. Disse tallene er veldig skremmende, men jeg tror nødvendigvis ikke alltid at det som redder liv er at du kommer til
til en psykolog etter å ha stått i lang ventekø. Jeg tror det handler om at man blir sett. Om det er på skolen, at noen ser deg i barnehagen når du har utfordringer. At naboen banker på hvis de ikke ser at du har hentet posten på en uke. Jeg tror faktisk vi må litt tilbake til dette, for at nå er vi for all del, vi skal satse på psykisk helse, og vi prioriterte det også i våre budsjetter. Men jeg synes ofte i disse debattene så blir det en sånn hva parti som skal gi mest penger til psykisk helse, og så kanskje glemmer man litt, holdt på å si, innretningsdebatten, eller det å minne hverandre på at vi også har faktisk et ansvar for våre medmennesker. Så litt mer kjærlighet og omtanke tilbake til oss selv, at vi kan spørre oss selv. Frivilligheten, ikke minst, sant? Også hvordan de både integrerer, inkluderer, ser kampen mot ensomhet. Jeg tror ikke det er ett veldig enkelt svar på dette, men det kan i hvert fall være noe. Men Eirik, dette er at staten skal ordne opp i alt, at mer penger alltid er løsningen. Ja. Nei, jeg tror dessverre ikke det. Eirik, hva sier du til dette? Altså, det er klart at man skal se hverandre. Det koster jo ikke så mye å se hverandre. Så det er jo en fin ting å få inn uansett. Men det må jo, altså vi vil jo ha helsesykepleier og psykologer på skolene, på alle skoler, med altså med kompetanse. Men gutter går jo ikke til helsesykepleier. Nei, og da må en jobbe med, altså de gjør jo selvsagt det. Ja, til en viss grad, men det er færre som gjør det. Ja, ja. Men da må man jo jobbe med at det blir en ting som er lov, fordi, altså, en kan kalle det hva en vil. Jeg velger nå å kalle det en machokultur. Det har blitt nevnt en 100% kultur, en øvetidskultur, og så videre, og så videre. Det at menn føler seg presset til hele veien, være på en måte på topp, fysisk, psykisk. Ja, to av jentene som vi så i filmen her, så jo akkurat dette. Gutta er jo, menn er jo vant til å ta risiko, sånn. Ja, og det ganske presist, egentlig. Ja. Det betyr ikke nødvendigvis at vi vil. Altså, nemlig, bra. Nå sitter jo jeg her i en stol med en stortingsrepresentant jeg aldri har møtt, men det betyr ikke nødvendigvis at jeg var ikke så farlig, var det? Nei. Jeg synes det har gått veldig fint, jeg. Jeg tror dere kommer til å være venner etterpå. Også. Dere, jeg tror vi sier takk til dere. Jeg synes det var en fin samtale. Nå er det sånn jeg vet at du må gå, Silje. Med andre ord, gaver til innlederne må vi gi nå. Så jeg har en bok, og den er til alle dere som har vært på scenen. Den kan dere komme og ta, jeg bare annonserer hva det er. Det er en bok som heter Bare en jobb, og den er skrevet av en som heter Ole Torstensen, og han er tømrer, og han har skrevet om polske arbeidsinnvandrers situasjon i Norge. Ingen har nevnt det, men det er faktisk den største arbeidstakerinnvandrergruppa vi har, som sliter med ganske store problemer, som sannsynligvis også bør omtales i et mannsutvalg. Den kan dere lese, dere som har vært innledere, og ta med dere den. Men vi avslutter, og da kan dere få lov til å gå ned. Takk for innsatsen. Men vi gir litt tid på slutten her, for de som kan være igjen i salen, til å ta ordet fra mikrofonen der, hvis dere vil. Og da kan dere som har vært innledere gjerne kommentere hverandre, eller dere i salen kan gjerne kommentere, eller så har vi kanskje noen spørsmål fra Facebook, hvem vet? Nei, ikke forløpig, sier Berit bak der. Thomas er den første som ber om ordet. Gå til mikrofonen. Du kan egentlig, ja, gjør det du. Ja, stå der. Det var egentlig fordi jeg følte at jeg bare snakket om det som skjedde for 10 år siden, da. Og så har jeg lyst til å si litt. Altså, Linda var jo inne på det, og jeg tror det er veldig viktig at vi ser menns på en måte privilegier og menns særlige utfordringer i sammenheng. Jeg tror i veldig stor grad det er de samme forventningene og samme idealene som er virksomme her. Sånn at når man for eksempel snakker om selvmord, ikke sant, så er det selvfølgelig en særlig mannsutfordring, men det er jo noe med de forventningene man skal prøve å leve opp til. Og når det gjelder selvmord, så er det kjempeviktig at man går forskningsbasert til verk, ikke sant? Og det finnes forskning som viser at problemet er at menn ikke sier noe. Det er mange, altså man har gjort forskning på nære relasjoner. De visste ingenting. De hadde framtidsplaner. De snakket om liksom, nå skal de begynne å studere, og så neste dag så har de tatt livet av seg. Så det er noe med å få i gang den samtalen, og der tror jeg vi som da ikke er sårbare, har en kjempeviktig jobb med å gjøre det naturlig å snakke om våre egne sårbarheter. Ikke sant? Altså, jeg tror vi som er privilegierte og vi som tør, som Eirik her, må være i front med å snakke om utfordringene våre, enten det er helse, psykiske utfordringer, og så videre. Bra sagt, Thomas.
Andre som har lyst til å ta ordet? Arne, vær så god. Yes. Thomas, han snakket tidligere om dette med at Skeie-utvalget fremmet å se likestilling i et ikke-ideologisk perspektiv, som jeg også tror er veldig riktig. Det er veldig viktig. Og når da Eirik nevner patriarkatet, som jo er en av de bestanddelene i feminismen, som jo er en ideologi, så må jeg si det at med Trettebergstuen sine siste uttalelser om at alle menn bør være en del av det feministiske fellesskap, og hvor det kan tyde på at man har et ønske om en ideologisk retning på dette mannsutvalget, så vil jeg si at da tror jeg vi risikerer det stikk motsatte av det vi ønsker, nemlig økt polarisering i stedet for mindre. Kjempefint, Arne. Takk. Fint med meninger. Linda har bedt om ordet, og det har Karina også, og der var det en til som ba om ordet. Jeg tenker jo at det er liksom politikernes privilegium å være litt ideologiske. Vi som er opptatt av forskning skal ikke være det. Jeg har bare lyst til å ta opp det som Eirik sa fra Rødt, helsesykepleiere, så sier du at gutter går ikke til helsesykepleier. Vi hadde en kartlegging av hva lærer studenter innenfor helseprofesjonsutdanninger om kjønn og likestilling. Vi undersøkte ikke helsesykepleierutdanninga spesifikt, men noen utvalgte utdanninger. Det er urovekkende lite. Og det er klart at hvis helsesykepleierne i sin utdanning hadde lært om gutter, for eksempel, om kjønn, så ville de utvikle metoder for hvordan de skal nærme seg disse guttene som ikke åpenbart går til en helsesykepleier. Så det er jo, ikke sant, så det tenker jeg også at det må inn i utdanningene. Vi må få opp forskningen på det, men også inn i utdanningene. Lærere, og lære lærerne om kjønn i skolen. Bra, Linda. Vi har to til som har bedt om ordet. Karina skal først, og så var det deg. Hallo, jeg skal være rask. Jeg tenker at det er veldig... Jeg synes du oppsummerte det veldig godt nå, for jeg tenker, kan vi ikke bare ta det ved rota her? Det handler jo om normer, holdninger og forventninger til kjønn. Og jeg tenker at det begynner jo veldig tidlig, det vi putter blått på gutter og rosa på jenter og behandler hverandre deretter, altså låste kjønnsroller. Hadde vi snakket mer om det, og lært mer om det i utdanningene, og tatt tak i det, så tror jeg mye av dette hadde vært løst. Bra poeng. Og så er det deg til slutt. Jeg har ikke sett noen flere som har bedt om ordet. Ja, Basil også skal få ordet, selvsagt. Og Eirik. Og deg også, ja. Ja, veldig bra. Jeg heter Bjørg Ofstad. Hei på deg. Jeg synes de bør sette fokus på menns forhold til vold. Både til drap og til vold både seg imellom og vold mot kvinner. Jeg hører til Kvinnesaksforeningen, og vi har ønsket å jobbe både med det både fra menns og kvinners side. Jeg håper at de vil legge stor vekt på dette. Vold har ikke vært nevnt her, så det var flott at du nevnte det. Skal vi se om ikke jeg mister oversikten her, da tror jeg det var Basil. Yes, jeg vil bare nok en gang påpeke at det var ingen andre som nevnte minoritetsperspektivet i den debatten. Så det vil bare bekrefte poenget mitt om at hvis ikke vi representerer oss selv, og hvis ikke vi eksplisitt blir nevnt i et mannsutvalgsmandat, så kommer ingen til å snakke om det. Og så vil jeg bare også støtte poenget til Karina om at jeg tror det å tenke på kjønn som noe, eller det å ikke tenke så mye på kjønn, gjennom oppveksten kan være med på å løse mange utfordringer knyttet til nettopp det at menn skal være tøffe mens kvinner skal være søte og gå i prinsesseskjoler mens gutter skal være byggmester Bob. Så det er et veldig viktig poeng, og det er brukes jo et begrep i utdanningssektoren som heter tidlig innsats, og jeg synes tidlig innsats bør også gjelde det å avlære oss det veldig binære kjønns
rettssystemet vi har. Takk, Basse. Bra. Lisa? Ja, hei, tusen takk for en veldig fin samtale. Jeg hadde bare lyst til å si, altså, likestillingsutvalget nevnes fra for 10 år siden, og Camilla Stoltenberg sitt utvalg nevnes, men jeg har bare lyst til å legge til at det var et utvalg til i 2019, som handlet om likestillingsutfordringer blant barn og unge på alle samfunnsområder, hvor vi skrev ganske mye om gutters utfordringer på for eksempel skole, forbruker, familie, ja, og med et interseksjonelt perspektiv, sånn at vi må ikke glemme den unge i dette også. Unge dagutvalget. Mm. Mm. Godt poeng. Takk for det. Så det Eirik, og så har sannelig Martin også bedt om ord igjen. Det flott. Det ikke alltid disse her satt opp til meg, men det var denne. Ja, jeg vil egentlig bare legge til, som du begynte veldig fint på det, og så vil jeg gjerne bare understreke det. Nettopp det at all den tiden faktisk tenker veldig binært på kjønn, så må en gjøre menn sin kjønnsrolle bredere, fordi den er jævlig, som det heter på fint, trang. Og liksom, det ikke mye vinglerom der. En kan, en har mer å velge mellom, håper jeg, som kvinner faktisk, i den kjønnsrolle-systematikken da. Så det kommer også til å bli en viktig ting som jeg synes at utvalget bør se på, det å breie ut ut mannsrollen da, på en måte. Ja. Veldig bra, Martin. Og så var det enda en, hvor vi kan holde på bittelite grann til, så det går fint. Bare 3 minutter. Jeg synes det var veldig bra at Lisa nevnte Ung i dag-utvalget, også Stoltenberg-utvalget. Det er klart det er gjort veldig mye på gutters utfordringer, og det trenger man at noen følger opp, at de tiltakene faktisk blir satt i verk også. Men en gruppe som jo ingen har snakket om her, det er jo de eldre. Det blir stadig flere eldre menn, og der igjen er det jo veldig stor forskjell mellom menn. Du har en del menn med veldig god funksjonsevne. De rammes sjeldnere av Alzheimer og demens enn andre. Mange har sterk tilknytning til arbeidslivet. Kan arbeidslivet ivareta dem lenger? Trenger de å hjelpes over i roller som besteforeldre og frivillighet? Men vi har også da en økende gruppe med enslige og barnløse menn blant fremtidens eldre. Så dette, tenker jeg, også er noe utvalget man ser på. De må rett og slett se hele livsløpet til menn. Nå begynner dette å bli veldig bredt og bra her, dere. Kjempefint, Martin. Siste innlegg, for ellers har vi ikke tid til noe mer. Jeg tror ikke jeg kan gi deg en gang til, Arne. Vær så god. Jeg vet ikke hva du heter. Jeg heter Ella, og jeg jobber i sex og politikk. Og litt dårlig timing, for nå skal jeg tilbake igjen til barn og unge. Men jeg tenker at vi har i dette landet her en mulighet til å nå alle, og det er i skolesektoren. Fordi alle går på skolen. Så det, nå kan jeg ikke unngå, jeg jobber med seksualitetsundervisning, så jeg kommer til å ønske meg at mannsutvalget kikker på potensialet i ordentlig god, normkritisk, helhetlig seksualitetsundervisning, som er med på å treffe alle, også minoriteter, ikke bare majoritetsklasserommet, og som er med til å utvide rollene for kjønn, og få de kjønnsrollene vi har. Jeg tror det er et stort potensial der. Det vil ikke hjelpe de som er eldre akkurat nå, men det vil hjelpe framtidens eldre. Og det er en arena som kan funke. Og for at det skal skje, så trenger vi ikke bare godt undervisningsmateriell, men vi trenger faktisk at alle som beskjeftiger seg med barn og unge i sitt yrkesliv, lærer noe om kjønn, og om normer, og om normkritikk i sin utdannelse. Så det håper jeg at utvalget vil kikke på. Det håper vi. Dere, tusen takk. Da er dette møtet til veis ende. Veldig mange fine innlegg. Takk til et fantastisk panel og innsatsen som dere har gjort. Sannsynligvis så vil jo mannsutvalget, når det blir nedsatt, bestå av noen av de som sitter i denne salen her. Det må vi jo tro, for her er det mye kloke og gode stemmer. Det vet vi ikke når skjer, men det vil skje i løpet av ganske kort tid sannsynligvis, og da er vi på. Jeg vil minne om at det er et møte til som Reform har i dette lokale 14.30 i dag, og det er minst like spennende. Det heter «Hva trenger vi egentlig menn som fedre?» Der burde du komme. Takk for oppmøtet. Takk for i dag.